Velkommen, velkommen til Studio Direkte, og velkommen til Visjon Norge. Her i Drammen så feirer vi sommer og sol og koser oss. Været, det varierer, men det er norsk sommer, det, Mona. Det er norsk sommer. Vi får ta været som det kommer. Ja, det får vi gjøre. Men vi har et tett program i dag, og vi... Det har vi. Vi har som vanlig quizen vår, og vi skal få se fra Levanger, fra Visjon Nordturen. Ja, da skal vi på Nordic Harvest Mission. Det skal vi. Vi hadde jo en gjest der fra Anders Skarpsno på fredag. Ja. Men vi skal altså på besøk til Levanger. Og så får vi neste episode av Visjonens frukter. Og der skal vi få hilse på en spelmann fra Skien. Nei, det er ikke Svein Jonsen. Ikke Svein Jonsen, nei. Det er nok når du sier en spelmann og en rabagast fra Skien. En showmann. Ja, showmann. Da tenker alle på Svein, men det var ikke det. Det var ikke det. Neida. Og vi får spennende gjester nok en gang i dag. Marie Felde, hun er første gjest ut i dag. Og hun bor i Kenya og er utdannet dataingeniør. Og har virkelig fulgt Guds kall til å starte bibelskoler i Afrika og til å trene ledere. Og det er noe nytt nå. Hun har også kommet ut med en bok som vi skal få høre en god del om. Mm. Og så har vi Maria Evensen, som har vært innom oss en rekke ganger tidligere. Og hun kommer i dag fordi hun står nå på trappene til å reise til Hallingskarvet, hvor hun skal ha seminar hele uka som kommer. Ja. Var det ikke det? Jo. Og der skal vi spennende høre hva slags seminar blir det på Hallingskarvet. Og det er fint for deg å følge med på, som har muligheten til å reise til Hallingskarvet. Jeg vet at hun snakker om befrielse og utfrielse, helbredelse, og hun forteller også andre hvordan du kan gjøre det her selv. Så det blir spennende. Det blir helt sikkert veldig spennende, så vi skal få høre med henne. Men før vi går videre i programmet, så må vi høre litt med grillmesteren vår. Vi kaller dem for grillmestere, for jeg må si, forrige uke med Jon Egil Stavik, og denne uka med Arne Andersen, så de er mestere i å grille, faktisk. De er det? Ja, de ligger et hakk over deg og meg. Det skal være sikkert. Både du og jeg har sikkert mye å lære av dem, så vi setter over til grillmester Andersen. Ja, hei, hei. Her står jeg igjen i min lille sommerkafé. Det regner i kveld også. Men du vet at vi mennesker må alltid ha en plan B. Det er vel bare Gud som har plan A. Så plan B i dag, det er å servere gjestene, for de kommer jo, vet du, servere gjestene noe spekemat, rett og slett. Og da har jeg lagt Arnes vidunderlige hjemmelagde potetsalat. Den er bare fantastisk. Det er bare å koke poteter. Ikke koke de for myke, da. La de være litt faste. Og så har jeg lagt en dressing av majones og ekte rømme. Ikke noe lett rømme her i går, vet du. Jeg har krydret med salt og pepper, og så pleier jeg alltid ha, det er et lurt triks, en liter skje av saft oppi sylteagurk. For det lager en sånn litt god, spesiell, søt-sure smak, og så holder salaten seg lenger. Det er veldig greit. Så har jeg finhakket opp i litt purreløk, og prøvd å smake til med salt og nykvernet pepper. Legger det på et salatblad på en tallerk, og så anretter jeg det fint med litt forskjellige skinketyper her. Og så er det jo kjempegodt å kunne skjære opp en liten bit med honningmelon, vet du. Honning, det er smak av sommer, og det er smak av skulle gjerne grilla i dag, vet du. Men sånt er det bare. Men i morgen blir det grilling, da skal vi grille laks. Så en liten bit av honningmelon, et lite flatt brød og litt grann pynt, så tror jeg at gjestene våre skal bli fornøyde i dag også. Vi kommer igjen til dere, vet du, eller dere kommer igjen til meg når vi skal legge opp fint på tallerken og begynne å servere. Og Gud er virkelig med. Han ser alt som skjer, og til og med en spurv holder han sitt øye over. Hvor mye mer gjør han ikke da det med deg?
Og vi har kommet til andakten i dag, og den heter Memento Mori. Den skal vi lese fra Egil Sjåstad sin Ankerfeste. Jeg vil bare si først at salmen 90, den leser jeg i min studiebibel. Det er faktisk en bønn som Moses ba. Og vi får høre litt vers fra salmen 90 i denne andakten. Moses var realist. Han talte sant om livet. Og den talen var inspirert av Gud selv. Se her hva Moses sier om menneskelivet. Om morgenen blomstrer det og gror, og om kvelden visner det og dør. Salme 90 og vers 6. Dette vet vi innerst inne alle sammen. Men Moses, han ønsket at vi måtte få en sterkere plass i vår bevissthet. Og hvorfor det? Jo, han gir svar litt lenger ut i salmen, og der står det: lær oss å telle våre dager så vi kan få visdom i hjertet. Det er dette som kommer til uttrykk i det gamle latinske formuleringen «memento mori». Husk, du skal dø. Om vi flykter fra denne tanken, så vil noe vesentlig mangle i vår livsvisdom. Men er ikke dette en skremmende tanke, en hemmende tanke, en depressiv tanke som hemmer oss til livsutfoldelse? Bør vi ikke nøye oss med dagen i dag og fokusere på det som er nå, ikke på aldring og død? Moses, han anbefaler begge deler. Å telle dager er å gi akt både på fortid, nåtid og fremtid. Og det er framfor alt å stelle seg slik at du er forberedt til å dø, så du kan dø salig. Og Guds ånd vil gjennom Guds ord hjelpe oss den riktige balanse her. Og da vil jeg avslutte med: lat oss medan det er dag, fylja åndens nåde drag. Amen. Ja, det var grillkokken vår, Arne, det som sang. Jeg takker og priser deg. Og virkelig, vi sitter her for å takke og prise vår far i himmelen. Det er fantastisk. Og jeg håper at du der hjemme kan sitte og fryde deg sammen med oss her og virkelig få lov til å ære Gud. Og det er et stort privilegium å ha en kristen kanal som sender så langt og som sender så bredt. Så vi er så takknemlige for alle som står sammen med oss og er med og er med, og blir med som partner og virkelig står sammen. Det er vi så takknemlige for. Og alle gavene, ikke minst. Tusen, tusen takk til alle som bidrar med det man har. Jeg er veldig takknemlig for det. Og når du sier partnere, så må jeg ta med det at per nå, per i dag, så har vi 9892 partnere. Det nærmer seg virkelig 10.000. Og så, ja, men nå har vi plutselig, så har vi 9893. Fornemlig. Det var den, du. Da fikk vi en partner i går, da. Yes, fra Mauseidvåg med 300 i måneden. Velkommen til gards, velkommen inn i familien. Det var kjempefint. Det var flott. Og sitter du der hjemme og har lyst til å tenke at å, jeg må bli en partner, kjenner du at du er kalt til det, eller at du bare vil det, så ikke nøl lenger. Ta kontakt og send en SMS til 2030, kodeord visjon. Og så er jeg nødt til å nevne bønnebarna våre. Det ligger på mitt hjerte, og det ligger sikkert på ditt hjerte også. Både du og jeg har sikkert barn som ennå ikke har tatt imot Jesus, som vi ber for. Og vi har nå på bønnealtret her i studio 1 i Drammen, så har vi nå 178.778 navn på mennesker som vi ber for hver eneste dag. Mennesker som enda ikke er frelst. Jo, men det vil si, noen av dem, nå er det over 20 av dem som ligger på bønnealtret, som har tatt imot Jesus etter vi begynte. Og det er jo fantastisk. Veldig, veldig bra. Så hvis du har et bønnebarn, noen du ønsker å be for, så send det inn til oss. Hvis du sender på brev, så er det Visjon Norge, postboks 4180 3005 Drammen. Hvis du skal sende en mail, og det kan du også gjøre, da skriver du bare mail alfakrøll visjonnorge.com, og da er det på plass.
Det forventer vi en stor innhøstning av alle bønnebarna. Vi må være kjappe nå. I dag skal vi snakke mye om Hallingskarvet. Så du som kan gi 10 000 eller mer, da gir vi deg en invitasjon til en gratis weekend for to personer på Hallingskarvet. Så du som har muligheten til å være med så såpass mye, så sender vi deg en invitasjon dit. Jeg må nevne Hallingskarvet, vet du. Ja, det var bra at du husket det. Da har det kommet til dagens høydepunkt for mange. Ja. Ja, og det er dagens quiz. Det er stor respons på quizzen, og det takker vi for. Heng dere på, det er flotte premier å vinne. Og gårsdagens quiz, vi viste bildet av hvor er dette? Og svaret var jo ikke vanskelig, Sten. Nei, det var ikke det. Jeg må si det, det var ingen som svarte feil. Det var ingen som svarte feil. Alle hadde rett, og det var jo bra, så vi skulle gjerne gitt en premie til alle. Men altså, slottet var jo selvfølgelig riktig svar, og vi fikk nemlig en vinner. Og jeg må gratulere da Trond Nilsen fra Rockland. Du får altså da CD-en av Gino, et preget sinn, hjem i posten. Da synes han, det var til deg, Trond. Kjempebra. Men vi har ny quiz i dag, Sten. Ja, det har vi, og da kan vi si, det er kanskje litt vanskeligere. Noen av dere har sett det, andre har ikke. Så den må dere tenke litt på. Hvor er dette? Ja, her tror jeg det trengs noen stikkord for at mange skal skjønne det her. Ja, hvis vi sier som så da at du og jeg, vi er ofte innom det bygget der. Ofte innom, ja det er vi. Ja. Og mange har vært innom. Ja. Det kan vi også si, både kjente og ukjente mennesker. Ja, da må vi ikke si mer, for da sier vi det nesten. Men vet du svaret, så sender du inn en SMS til 2030 og kodeord quiz. Da skriver du svaret ditt og adressa di og sender inn til 2030. Og jeg må jo få lov til å si premien. Det må du, det må du. Det er nemlig en fantastisk bok av vår gjest som straks kommer, Living the Better Covenant. Det er Mari Felde som har skrevet den boka, og den skal vi få høre mer om etter hvert. Men ikke bare den boka skal du få, du skal også få en CD av grillkokken vår, Arne Andersen. Det er jo helt ærlig. Men da har vi kommet så langt at da skal vi få vår første gjest. Vår første gjest er en modig kvinne fra Sogn og Fjordane. Og hun opplevde at Gud la ned en drøm i hjertet hennes om å dele evangeliet med folk som aldri hadde hørt. Og Afrika er ett av kontinentene hun har landet på, hvor hun arbeider som rektor, hun underviser, og hun har startet bibelskoler. Selv bor hun altså i Kenya. Og velkommen, må vi si, til Mari Felde. Tusen takk for det. Veldig hyggelig å være her igjen. Hallo, hallo. Hei, takk for det. I like måte. Et år siden nå. Ja, nå er det ett år siden du var på besøk til oss. Til verden. Hva har du gjort dette året? Har du vært i Afrika hele tiden? Ja, stort sett. Jeg har reist litt rundt forbi her og der andre land, men bor i Afrika nå for tiden, ja. Hva er det du gjør sånn til daglig? Til daglig så administrerer jeg underviser på disse to bibelskolene som vi har nevnt, en i Nairobi og en i Addis Abeba, Etiopia. Og i tillegg så er det lederseminar, i tillegg til å reise rundt andre steder, til og med vært i Norge og hatt noen seminar. Ja, det så jeg at du hadde vært litt i Norge også. Ja, det stemmer. Mm. Og så dette året var det veldig spesielt da, med at jeg skrev den boka. Mm. Og jeg visste ikke at det fantes en forfatter i meg da, så det var en veldig positiv opplevelse. Ja, den er quizpremien i dag, så den gleder vi oss til å få høre litt om, altså den boka. Men du må fortelle litt mer, kanskje ikke alle husker deg godt fra tidligere. Du er i Afrika. Hvordan begynte det hele? Hvordan fikk du det kallet til Afrika?
Ja, nå skal jeg ta en litt runde på det, fordi at jeg har faktisk giraff som mitt favorittdyr. Ja. Og da var det en som sa det at denne giraffen skal du få, fordi at den har så høy hals at den kan se hele verden under ett, ja, og du har hele verden i hjertet. Ja. Så det er faktisk litt sånn at jeg har hele verden i hjertet, og jeg bodde 7 år på Filippinene først, så der reiste jeg mye rundt i Asia. Og nå har jeg da det privilegiet å være i Afrika, og jeg trivs like godt på begge steder. Men det startet med den drømmen om å få lov å bety en forskjell, sånn at folk fikk høre om evangeliet og komme til himmelen. Så enkelt, men så kraftig startet det. Du er dataingeniør, stemmer det? Ja, det ja. Gjør jeg. Får du brukt det i Afrika som en del av det du jobber med der? Når jeg jobber som dataingeniør, så lager jeg jo program, og i tillegg til at jeg veldig ofte underviste om de programmer og de systemene som vi brukte. Så det er klart, nå er det annerledes. Nå lager jeg program for en bibelskole, og så underviser Bibelen. Så det samme ligger jo igjen, da, men det blir annerledes. Men det er veldig fordel å kunne litt om, å sette opp systemer da, når man skal bygge nye ting. Men for å spørre litt om det, når du driver, kan du si litt om de forskjellige bibelskolene? Ta den i Kenya først. Kenya, det har vi hørt veldig mye om i media den siste tida. Det er mye snakk om Kenya. Ja, hvor stor er bibelskolen? Og vi har også bilder av bibelskolen, faktisk. Dere har det, ja. Du, den bibelskolen den er egentlig beregnet på forkynnere, ja. Men den er åpen for alle. Og vi har hatt folk som har vært i tjeneste i mange år som kom hit. Noen har vært involvert i 15-16 bibelskoler på forhånd. Her ser vi et av bildene. Se der, ja. De der kjenner jeg godt, vet du. Men den er for Øst-Afrika, og ja. Det vi drømmer om det er at til og med det er folk fra Sør-Sudan som ønsker å komme. Da blir det enda litt større område. Mm. Folk fra Vest-Afrika som også ønsker å komme. Så jeg håper at vi kan få lov å være en velsignelse mye mer enn Kenya. Da. Ja. Men det er ikke bare, det er en bibelskole for å trene ledere. Kan hvem som helst gå der? Hvem som helst kan gå der, fordi vi forkynner evangeliet. Men i Afrika er det vel sånn at det å ta et valg om å gå på en bibelskole, det er såpass på en måte dramatisk valg for de da, i forhold til at da kan ikke de tjene penger, og det er en fulltidsskole og så videre. Så det er gjerne de som virkelig har en skikkelig drive på innsida, kanskje til å gå ut i tjenester da, som er de som kommer, men den er åpen for alle. Ja. Kan du si kort litt om den som dere har i Etiopia, for eksempel? Ja, det kan jeg gjøre. Det har faktisk en helt sånn fersk, nydelig opplevelse i Etiopia, fordi der har vi holdt på 1,5 år, og det er 2 uker vi reiser dit hver tredje måned. Mm. Sånn sett er det jo mulig å kjøre flere bibelskoler samtidig. Men en av de elevene, der er det ca. 65 elever, og en av de, han er en litt sånn, jeg skal si, litt sånn kul ung mann. Ja. Jeg trodde kanskje han var litt yngre enn det han var, da, men han har litt stilig hårsveis, han kommer med iPaden under armen, han har litt kule sko, hele stilen. Så jeg var litt spent på, hva er egentlig hans bakgrunn, og hvorfor kommer han på bibelskole? Er det bare noe han gjør på si, eller er han virkelig en pastor, eller hvem er denne mannen? Veldig skarp, veldig dyktig. Etter hvert ble han tolken vår, og det jeg oppdaget nå, det at han er nå 40 år gammel, men han reiste ut som misjonær 23 år gammel. Oi. Han har vært misjonær 13 år, og startet 11 menigheter. Nei. 8 menigheter i Etiopia, og 3 menigheter i Midtøsten. Og så kommer han da tilbake til Addis og er inn i en ny fase i sitt liv. Og så kommer han og blir trenet for bibelskolen og blir utrustet for det som ligger foran. Fantastisk. Og da tenkte jeg, takk Gud at vi får lov ja. Til å være med på det vi er med på. Du må treffe mange interessante mennesker. Ja, jeg ser det som et stort privilegium. Altså. Ja. Jeg tenker, heldig at jeg får lov til å være med, for det er Gud som har noe på gang. Og vi får lov å være med og se, og være en del av det. Men opplever du at det er stor pågang, at det er noe som faller i smak, bibelskole i Afrika? Ja, bibelskole det er en ting, men evangeliet, vet du. Når man får det rent og tydelig, kraftig, så faller det veldig i smak. Så jeg tenker at de kommer ikke til skolen for bibelskolens del, men når de får smak av undervisningen, da vil de komme. Det er kanskje det jeg har merket det siden vi traff hverandre sist da, i fjor sommer. Så har jeg vel merket at dette året her har Gud sendt til oss folk som jeg blir sånn, wow, skal vi få lov å trene dem? De er allerede i tjeneste. En av dem har jobbet med ungdomsarbeid og har hjulpet ungdomsarbeid i, nå er det vel 100 menigheter han har kontakt med i Kenya.
Og når han da skjønte hva vi underviste og fikk en smak på det, så kom han og vil være elev. Men hva er det du underviser som er så spesielt for deg? Nei, det er ikke det at det er så spesielt. Det er evangeliet, men det er det der living the better covenant. Living the altså, better covenant. Det å se hva evangeliet og hva Jesus faktisk har gjort, og hvordan det påvirker oss i dag. Og det gir jo en frimodighet og en trygghet som er viktig for folk som er i tjeneste. Mm. Så... Så vi skal snakke om denne boka på norsk, så vil du da oversette med å leve den bedre pakten? Ja. Ja. Så, det stemmer. Det virker som en veldig interessant bok, Sten. Ja. Men den er på engelsk. Foreløpig på engelsk. Den kommer på norsk ut på høsten, og de driver allerede nå oversett den til swahili og amharisk, og det blir nok en del andre språk. Oi. I går fikk jeg faktisk en mail da, med den første 1/4 av boka oversatt amharisk. Du vet, de tegner går ikke an å forstå. Nei. Men det hadde jeg tenkt å spørre deg om. For i Afrika vet du det er mange, mange forskjellige språk. Det stemmer. Store deler av verden så klarer du deg godt med engelsk, eller tysk, eller spansk. Ja. Men i Afrika er det ikke så enkelt. Nei, det ser jeg da. Vi hadde noen elever som kom fra Rwanda på Bibelskolen, 6 stykk. Ja. Og de kunne hverken engelsk eller swahili. Da kunne ikke vi hjelpe dem faktisk. Så vi sa dere må gå tilbake igjen og lære språket. Og komme igjen. Og da var det Eida som nå kan swahili. Så nå er hun tilbake igjen på skolen og er kjempefornøyd. Ja. Så vi har engelsk og swahili. Da, men det er bra. Ja. Ja. Men da er jeg spent på å høre litt om litt mer om boka. Hvorfor du som har mye å gjøre, rektor, underviser, oversikt over bibelskoler, og så har du klart å skrive en bok i tillegg. Krever ikke det mye å skrive en bok på 1 år? På 1 år, ja. Jo, jeg skal ta en liten runde på det, fordi jeg har egentlig kjent i hjertet noen år at det var nødvendig med en bok, fordi når man reiser til et sted, og så har man et seminar, og folk får virkelig tak i det og blir kjempebegeistret. Men vet du at, hva skjer neste uke og neste måned? Det å ha noe i hånda som man kan studere igjen og igjen er veldig viktig. Så jeg visste at det der skulle komme, men jeg hadde ikke trodd det skulle komme nå. Men så skjedde det noe veldig spesielt, og det var det at i juni i fjor, så drev jeg og spore Gud. Gud, hva er det som skal komme først av alle disse tingene som jeg har i hjertet nå? Og det var mange forskjellige, både andre land og forskjellige ting, som var veldig konkret i hjertet. Og jeg drev og studerte litt på det. Og så opplevde jeg en tiltale som var så tydelig. Og den kom i forbindelse med en person som sa at hun drev og boksa med en annen. Og han hadde en sånn merkelig boksestil, at han bare holdt på sånn her. Det er ikke sånn man skal gjøre det. Og hun ble helt distrahert. Og så det hun gjorde, her var trening da. Noen holder på trening på den måten. Men det hun klarte å gjøre, det var bare å slå ett eneste slag, og da vann hun. Og så sier hun at ett steg i riktig retning er bedre enn 100 steg rundt omkring. Og da kom det i hjertet mitt. Boka skal komme først. Det er det ene steget som er så viktig, som du skal gjøre mer enn noen av de andre tingene du har i hjertet. Og da var det bare å dra ned og begynne å skrive. Det var visdomsord. Og det skjedde på et mirakel, som et mirakel. Det var visdomsord for noen og enhver det. Ja. Ja. Opplevde du at det var lett å skrive, at du liksom bare kom strømmene fra ditt indre? Altså, jeg har jo aldri skrevet noe særlig. Jeg har skrevet noen små artikler og sånn, så jeg følte når jeg kom tilbake at jeg visste dette skal jeg gjøre, men jeg følte det var som et fjell. Ja. Så, men da bare lagde man, liksom satte... Ja, delegert alt annet arbeid man kunne delegere for å sette seg ned og begynne å skrive. Mm. Det jeg ikke hadde regnet med, det var at det skulle flyte så lett. Så jeg faktisk i løpet av 5 dager hadde jeg skrevet veldig mye, så tok jeg en pause for jeg reiste til Norge og til Sør-Sudan og Etiopia, litt forskjellig. Kom tilbake igjen, og da var stammen på boka ferdig etter 16 dager. Oi. Og det hadde jeg aldri trott. At det, men det var en hellig ånd. Ja, det var nok det. Og det var det. Så lenge vi er i Guds plan med livet vårt, så går vi ofte i ferdiglagte gjerninger, og han gjør en del ferdig for oss, ja. Det der var en helt spesiell opplevelse. Ja. Å merke at han på en måte bare la det gå lett, da. Man slipper å slite hele veien. For du kjente hele tiden inni hva du skulle skrive om. Ja, det er jo, den boka er jo egentlig et lederseminar, som fra A til Å, bortsett for at når man skriver får man tid til å si mye mer enn hvis det skal gå liksom man skal tale det da. Så det var, jeg tror det er en videreføring av det jeg holder på med da, det er undervisning. Men man kan bare være ett sted av gangen, men boka kan være mange steder av gangen. Så det er en spennende utvikling. Det blir veldig spennende å lese.
Kanskje jeg skal bruke ferien til det? Ja, du! Det er noen andre som har sagt det samme, så da vil jeg gjerne høre fra deg når du har lest den. Ja. Hva tenker du om det? Det hadde vært interessant. Og til at du skriver på engelsk, var det en utfordring, eller gikk det også greit, siden det er det du underviser i kanskje til vanlig? Det gikk greit, fordi at det er lederseminaret på engelsk. Nå må jeg avbryte deg litt. Ja. Du skjønner at vi har en grillmester her hos oss. Du verden. Ja, og nå er han i gang. Vi har ikke vært ute og grillet i dag, men han lager jo fantastiske retter. Nei, du! Ja. Den så ikke jeg komme, nei. Det er litt hjemmelaget potetsalat og litt skinka. Hjemmelaget potetsalat og skinka. Den er nummer én. Altså. Den har vi fått skryt av tidligere, Arne. Vær så god, kos dere. Den. Tusen hjertelig. Ja. Ja, den er berømt, altså, Mari, den potetsalaten til Arne. Den er det mange som ringer og skal ha oppskriften på. Så nå... ja. Riktig. Og så er det sånn at vi må legge ut oppskriften da på nettet, så folk kan få den. Ja. Javel, ja. Nei, men det er spennende. Ja, det var sånn forrige uke, for da var det Stavik som var kokk for oss, og lagde masse, og jeg måtte prøve lørdagen og søndagen da jeg var hjemme. Og jeg prøvde jo oppskriften, jeg fikk det ikke helt til, men det ble nesten. Jeg tenker det var godt nok for de som fikk lov å smake den. Men du, afrikansk mat, Mari, hvordan er det? Odd, når du snakker om Afrika, vet du, det er veldig mange land. Ja, det er sikkert mange land, for oss er det Afrika, er Afrika, men sånn er det nok ikke. I Kenya, da, hvordan er maten i Kenya? Er det forskjellig i Etiopia? Ja, det er veldig forskjellig. Jeg vil si det at Kenya, hvis du snakker om tradisjonell kenyansk mat, så passer den veldig godt for norske. Og de har en del av de samme grønnsakene som vi har, og jeg synes det er veldig norsk mat å spise. Men så er det jo sånn at man bor i Nairobi, der finner du jo alt. Der har du italiensk på ett hjørne og kinesisk på andre hjørne. Men i Etiopia, der bruker de sterk mat. Mye hvitløk, og der er jeg mer forsiktig med den originale etiopiske maten. Ja, for vi ser jo, bare når vi ser på TV, så blir jo vi liksom litt sånn, hva er det de spiser, tenker vi da ofte. Ja, injera, den etiopiske injera, den er jo en som beskrev det, satt det som en buksebein som du bretter opp, og så den er rullet sammen, og så er det ganske litt sånn syrlig eller sur smak da. Men den er spennende. Ja, vi hørte også African Children Choir. Skjønte du noe av det her, Mari? Jeg skulle ønske jeg kunne si ja, men dessverre så må jeg si nei. Men jeg kjente igjen rytmene, og det er herlig. Man kan sjelden sitte i ro når man hører afrikansk musikk. Jeg vet at de sang noe som om å ut og forkynne evangeliet til alle. Det fikk jeg høre en forklaring på. Men... ja, det er bra. Ja. Og du har også skrevet boka Living the Better Covenant. Gospel Truths, altså sannheter i evangeliet. Kan ikke du fortelle oss litt mer om hvilken stammer, på en måte, hvordan du har delt din boka, og hva du egentlig underviser fra Guds ord? Ja, det kan jeg gjøre. Det, akkurat denne boka her, den opplevde veldig tydelig at jeg skulle prøve å få en bredde. Stoffet er egentlig nok til å ha både 3 og 4 bøker, men jeg opplevde at jeg skulle prøve å få en bredde med flere ting inn i samme bok. For hvis en del folk bare får én bok i hånda, så kan de få summen, og så kan de også gå dypere på egen hånd. Så det er derfor den er delt opp i 4 deler. Så først det handler om det at vi er rettferdige, at det er en gave, og det er veldig mange som ikke kjenner til, og det er vel kanskje den sannheten som mest radikalt forandrer det. Og så kommer del 2 som handler om frelsesvisshet, og det med også visshet om å beholde frelsen, for der kan det komme inn litt sånn der forskjellig type undervisning. Så vi går inn i Bibelen på det, og den tredje delen, den handler om forskjellen på en gammel og ny pakt enda mer tydelig. Og fjerde delen, den er veldig spennende. Fordi der tok jeg med meg noen briller her, faktisk. Solbrillene, for jeg har en leksjon om solbrillene, som er veldig, veldig viktig. Og det henger sammen egentlig med hele boka, med siste del. Og dette gjør jeg hele veien på lederseminar. Siste dagen som regel, så drar jeg frem solbrillene og har leksjon om solbrillene. Gi oss en leksjon. Nei, det jeg dreier seg om, det at når man leser Bibelen, så må man lese det med solbrillene på. Nå skal ikke jeg gjøre det, for det blir litt problem med mikrofonen her. Og da spør jeg folk, hva er disse her brillene? Hva symboliserer de? Jo, de symboliserer Jesu fullbrakte verk. Og det betyr at når man leser fra første Mosebok og hele veien igjennom, og til og med til åpenbaringsboken, hvis man ikke leser det gjennom brillene som sier Jesu fullbrakte verk, så vil man på en måte putte seg selv tilbake i den tida som den gamle pakt var.
og begynner å se på den gamle pakts betingelse for velsignelse. Med den nye pakt så har jo Jesus har gjort noe veldig som har forandret alle ting. Og det å lese hele Bibelen med disse brillene, da får man faktisk et nytt lys. Hele Bibelen forandrer farge. Det er jo det som skjer i solbrillene, de har litt farge, vet du. Og da blir folk veldig glad når de kan sette det i riktig sammenheng. Og så tenker jeg litt høyt. Solbrillene er jo også en beskyttelse for oss, at vi ikke skal ta inn noe som vi ikke trenger. Ja, eller at vi tar det inn i riktig lys, rett og slett. At vi leser og forstår det på riktig måte. Så det er det jeg håper at dette her, også folk kan være som en sånn øyeåpner, så når de leser Bibelen videre, så ligger jo sannheten svart på hvitt veldig tydelig. Mm. Bare man husker brillene på. Mm. Ja. Hvor viktig er det å være Guds rettferdighet kontra selvrettferdighet? Du tar litt opp om det også, ikke sant? Ja, det er veldig, veldig viktig. Og sånn som jeg, på en måte, hvis man skal forklare evangeliet så enkelt så overhovedet mulig, og så kraftig som det virkelig er, så kan man si det på følgende måte. En dag, en mann, ett offer. Mm. Og det forandrer alt for alle. Så det, da, det å leve før det offeret var gitt, så måtte man på en måte offre på egen hånd, eller prestere på egen hånd, eller fortjene på egen hånd. Men etter at det offeret er gitt, så kommer vi inn der han har gitt dette til oss i en gave. Det er forskjellen. Og derfor kaller man det en bedre pakt. For i den gamle pakt så er det sånn at hvis man ser på selvrettferdighet og det fortjener, så er det som at den gamle pakt diskvalifiserer selv den beste. Mens den nye pakt kvalifiserer selv den verste. Altså, det blir som natt og dag. Ja, det gjør det. Og det er derfor denne boka er skreven, da, for å la folk få se og oppleve og erfare denne nye og bedre pakten. Det høres veldig spennende ut, ja. Og det høres undervisningen også. Men for å spørre deg om noe sånn enkelt, hva er det beste, hvis du skal ta fram én ting som er det beste ved å være i Afrika? Det beste ved å være i Afrika... Nei, jeg vil si det sånn, du vet at du spør en misjonær, du får det svaret du får. Det beste ved å være i Afrika, det er det som jeg får lov å gjøre, nemlig å dele evangeliet. For sånn sett så kunne jeg bott i hvilket som helst land i hele verden, så lenge det man gjør er meningsfylt. Men hvis man tar den fra siden og bare snakker om landet Afrika, så jeg vil si at det er Kenya og Etiopia, da. Det er herlige folk. Det er gode folk å være sammen med. De respekterer deg. De er, altså, du føler deg verdifull. Det er nydelige folk. Ja. Og så er det jo litt deilig at ikke det er så kaldt som i Norge, da. Det kan man ikke komme bort fra. Det kan jeg forstå. Ja, men for oss her i Norge og i Skandinavia, så Afrika, det er fremmed, litt skummelt. Opplever du noe som vi kan føle som farer? Ja. Det gjør en jo overalt. Ja. Jeg vil si at mange tror det er vanskelig og utfordrende å bo der og skummelt på hvert et hjørne. Det er ikke det. Fordi folk flest er så ærlige og vennlige, og glemmer du igjen et eller annet et sted, så kommer de og minner deg på det. Og de er så herlig flotte folk, men så har du også begge deler i alle land. Så det er klart at i Kenya, i Nairobi er det veldig høy kriminalitet, så har man terrorisme og så videre. Og det er klart, det kjenner man. Altså, jeg er forsiktig. Jeg låser alltid dørene når jeg er ute. Når jeg kjører bil, låser bildørene, har ikke ned vinduer. Liksom, man har bare lært seg en måte å leve på. Så det er veldig uvant å komme til Norge og kunne kjøre midt på natta og ikke være redd. Ja. Ja. Har du opplevd å bli frastjålet ting? Jeg har opplevd å bli frastjålet en veske på et hotell. Og da var det tydeligvis noen som satt bordet bak oss som tok den. Og da mistet jeg en del penger, men så opplevde jeg at eieren av det hotellet, han hørte hva som skjedde, han ringte meg 3 uker etterpå og sier at det hotellet, det er jo ikke deres feil selvfølgelig, men han ønsket å betale tilbake halvparten av de pengene jeg hadde blitt frastjålet. Og når jeg kom dit da, noen måneder senere, for det var en helt annen by, så ga han meg tilbake hele beløpet jeg hadde blitt frastjålet. Oi, og da tenker jeg, det finnes herlige folk overalt. Ja. Oh, Gud, han vil ikke ha et sånn dårlig rykte på det hotellet, fordi de pleier å ha en god sikkerhet. Det opplever du ikke så ofte i Europa. Nei. Nei. Nei, det var også det at han gjorde det overfor en utenlandsk sånn sett. Da. Men jeg tror ikke han ville at det skulle være stempel, for det er ikke sånn han opplever de er. Da. Nå reiser du ned igjen da.
Du, nå i morgen reiser jeg på ferie til Vestlandet. Jaha. Og så er det 2,5 veker, og så er det ned. Og det gleder jeg meg til. Skal du tale noen flere steder her i Norge før du drar? Ja, nå er jeg ferdig med det meste, så nå er det bare ett møte igjen, og det er hos Tom Roger Edvardsen på Golsfjellet. Så det blir om cirka en uke. Men nå er det ferie som gjelder da. De sykene som ligger foran. Det blir deilig. Du skal vel lese litt i ferien da? Ja, du skal sikkert ikke lese den. Jo, du, den. Men hva leser du når du har ferie nå da? Nei, jeg kommer nok til å lese litt i den, for jeg skal lese over den norske oversettelsen da, og finne ut om den er, hvordan den er. Den håper vi kommer sånn at den kan markedsføres og selges i en fantastisk julegave. Du, den kommer nok i oktober, tenker jeg. Ja, det passer jo akkurat. Ja. Så det blir veldig spennende. Jeg håper det som jeg ønsker med denne boka, da, det er faktisk at den skal, for det er sånn jeg jobber i Afrika også, da, at den skal komme ut i sånne vitt spenn, altså alle kirkesamfunn. Den her er ikke skrevet for et bestemt kirkesamfunn. Nei. Jeg ønsker liksom folk hvor som helst som har lyst til å lese, og bare bli begeistret for evangeliet. Mm. Det er det som jeg ønsker med denne boka. Ja. Men jeg er glad i å lese bøker. Jeg har tenkt av og til jeg skulle få som provisjon i bokhandel, vet du, for jeg reklamerer for bøker øst og vest. Ja. Så jeg er veldig glad i bøker. Mm. Hva er du mest glad i å lese da? Nei, jeg liker å lese bøker som er oppbyggende, ja. Med et kristen innhold. Dypt undervisningsbøker, det leser man gjerne noen sider og legger bort. Ja. Men litt sånn lett. Har du noen tips om det nå i sommertiden, og folk vil kanskje ha med seg en litt lettere bok? Ja, jeg har en, men den er ikke oversatt til norsk enda. Nei. Men en som heter In the Footsteps of Jesus er vel en bok, så når jeg leste den første gang, så tror jeg leste den 4 ganger det halvåret. Oi. Det var bare oppbyggelse på hver side. Den bare beskrev Jesus og hans hjerte i de ulike situasjonene han møtte. Den kan jeg anbefale. Ja. In the Footsteps of Jesus. In the Footsteps of Jesus, den høres finnes bra ut. Finnes på Amazon, da. Ja. Men vi får bare si tusen takk for at du tok tid for å komme innom oss. Det var veldig hyggelig. Jo, takk. Ja, det blir vel kanskje et år til neste gang, da. Det får jeg for det. Men husk på oss når du kommer til Norge igjen. Ja, det gjør jeg veldig gjerne. Ja, at Norge må komme tilbake. Og send gjerne litt brev om hvordan det går i Afrika. Ja, og hvordan det går med norske oversettelsen, for vi er veldig interessert i å bruke den her. Ja, men det er veldig spennende. Og så er det jo også spennende med at det er så mange ulike nasjoner i Norge nå. Så når vi får den på swahili og maharisk og sånn, så... Tusen hjertelig takk til deg. Kjempebra. Ja. De skulle på et møte på den andre siden av fjorden. Ja. Og det skal jo vi i årene. Vi skal over fjorden. Ja, og vi er invitert. Og... Det er det vi satser på. Ja, det gjør det. Ja. Men i mellomtida så har vi litt her å gjøre. Vi har det. Ja. Ja, det er jo greit nok det. Ja da. Og du har laget en fantastisk sommerrett her i dag. Det er liksom sånn typisk sommermat. Jeg synes det i hvert fall. Ja. Og når vi ikke fikk grillet, så må på grunn av været i kveld, så må det være nummer 1 sted for 3 der. Ja. Det vil jeg påstå. Ja, og her har du potetsalat. Ja. Som er fantastisk god. Hva har du oppi den? Den er i grunn veldig enkel, men det er jo klart smaken er jo nesten som baken, hadde jeg nær sagt. Ja. Så du må nesten smake deg frem, altså. Mm. Men det er rett og slett... Mayonnaise, ikke noe lett rømme, men hel rømme. Mm. Og smaker til med salt og pepper, nykvernet. Ja. Og så finhakket purreløk. Og så en skje av safto fra sylteagurken. Yes. Får du en litt spesielt god smak. Ja, og så pynter du med et litt sånn blad. Hva er det for noe? Det er mynte. Det er mynte. Ja. Og det blir en liten smak det også. Ja, det blir smak av det. Ja. Mm. Og så har du en del sånn skinke her av forskjellige art. Det er spansk skinke, og det er norske skinke. Ja. Og så er det jo tradisjonelt fårepølser imellom. Ja, da. Hva er egentlig forskjellen på det er den spanske serrano-skinka? Ja, nei, den som visste det, Sten, altså, det er mer fett i den, altså. Ja. Så det er nok andre oppskrifter med laken og litt forskjellig så de bruker, da. Mm. Men begge deler er jo på en måte like gode. Det er jo veldig god, den norske skinka. Ja, den som kommer fra Vestlandet, fra Stryn. Og... Men du ser, det er mer fett i den spanske skinka. Ja, riktig, ja. Riktig. Mm-hmm. Mm. Så det henger litt, kanskje skivene litt mer i sammen der, hvis du kjøper en oppskåre. Mm.
Men ellers, Arne, når vi snakker litt om mat, men vi får snakke litt om den andre maten, det er jo den timelige maten. Det er den timelige. Den åndelige maten, den er minst like viktig nå i sommer. Ja, det er det, og det er jo klart det er mange paralleller med å servere legemlig mat og åndelig mat. Ja. For det må være rent, det må være ikke noe innblandet eller utblandet. Nei. Det nytter ikke å spe kjøttkakedeien, vet du, med masse vann. Det blir bare soppa det. Det må serveres rent og fint, og det må serveres på en måte slik at folk og gleder seg til neste måltid. Ja, det er noe der. Ja. Og jeg vet du farter og reiser litt rundt en del, og du møter en masse mennesker. Og du går i ferdiglagte gjerninger. Ja, du får vittne om Jesus overalt. Ja. Og vi har jo en del møter også der i regionen. Skulle egentlig gjerne hatt flere, så hvis noen har lyst på besøk av oss, så kommer vi gjerne på besøk. Men der opplever vi masse ferdiglagte gjerninger da. Ja. Og for eksempel nå i pinsen, så opplevde vi jo flere stykker som fikk åndsdåpen på selve pinseaften. Så bra. Det var, lyst på mer. Ja, fantastisk. Ja, fantastisk. Kjempe. Ja. Mm-hmm. Men Arne, vi skal stå på, du skal synge litt for oss etterpå, men vi skal ha en kort pause, og da må vi minne dere hjemme der, vi skal ha en kort pause, og da må du fyr gjerne opp i grillen, lag deg litt god mat, men benytt anledningen til å ta telefonen din, og nå, som det er sommer og juli, så må du bruke mobiltelefon, og så taster du inn, og så sender du til 2030, og hvis du har et bønneevne, så skriver du kodeord bønn. Hvis du vil gi en gave eller bli en partner, så skriver du kodeord visjon. Og så kan du bare sende det inn til oss. Vi trenger flere partnere. Vi har et mål om at i sommer skal vi ha mange partnere med på laget, fordi vi har en høst foran oss. Og høsten, vet du, både i Guds rike og her, høsten den er stor og arbeiderne få, så vi trenger deg til å være med inn i den høsten vi skal ha. For nå skal vi høste sjeler for evigheten, det skal vi gjøre nå i høst, og da trenger vi deg på laget, så bli med oss. Det blir en velsignelse for deg også, det skjønner du. Så skal jeg minne om quizzen, du må ikke glemme den. Da kan du også bare skrive kodeord quiz, navn, adressa di, og svare hvor er dette, som vi sa i sted. Der ser du bildet. Og ja, jeg vet godt hvor det er en, og det er mange rundt meg her som også vet hvor det er en. Det er ikke alle av dere som har sett det. Men send oss et svar, du som har en viss peiling på hvor dette er en. Så kan du bli den heldige vinneren av de flotte premiene som Mona viste deg i stad. Ellers så skal jeg si til deg at hvis du ikke liker å bruke mobiltelefon, men du vil helst ringe, så må du ringe oss på dagtid mellom klokka 9 og klokka 3. 9 og klokka 15. Da må du ringe 32 21 13 00, for da kommer du til sentralbordet på Visjon Norge, så gjør det. Men vi skal ha en kort pause, og etter pausa så blir det spennende ting som skjer. Vi skal innom Levanger, vi skal innom visjonens frukter, vi skal få litt sang og musikk av Arne, og vi skal møte en ny gjest som har et veldig spennende oppdrag i Guds rike, som hun skal ut og virke med. Så da må du følge med for den neste timen. Det blir en spennende time. Så Gud velsigne deg. Vi ses. Ja, velkommen tilbake. Du ser altså på Visjon Norge og på sommerstudio. Og vi har sittet her og spist potetsalat, og den var veldig god. Ja, og skinka var herlig den også. Du har vært litt forsiktig med den, ser jeg. Du har ikke tatt så mye av den. Jeg kommer dit. Du kommer dit, ja. Men nå skal jeg minne dere om, jeg synes du har gitt meg det oppdraget ofte her nå, om å støtte opp og bli partner og gi din gave, ja, for det er viktig. Vet du hvorfor det? Jeg står sånn hele uka, hele året, og ber om penger, og jeg synes det er så deilig at nå kan du gjøre det. Nå er jeg her. Kanskje folk hører mer på deg? Ja, vi får se da. Ja. Responsen håper vi blir større. Vi har fått noen partnere, men meld deg som partner, og gi gjerne en liten sommergave til Visjon Norge. Da skal jeg snakke om noe annet, ja. For nå har nemlig turen kommet til at vi skal se litt på reisa vår i nord. Og i dag så har vi kommet til Levanger, til bønnesenteret på Levanger, Nordic Harvest Mission, og der hadde vi et møte med partnerne våre, så det skal vi se på.
sola den skinner, mens jula ruller mot sør. Kvelden kommer, mørket faller på. Ja, månen er hissig med sin rød-gule glans. Snart kommer morgen med sin soloppgang. Mer enn 24 timer har jula rullet mot sør. Veien er ingen fiende, den er min beste venn. Med soloppgangens glimmer og dens herlige glans. Gleder jeg meg over livet, jeg takker Gud for han fanns. Snart er vi framme, og reisen har tatt slutt. Guds herlighet er mektig, alle synder er skjult. Ja, folket de synger, og de jubler i kor. De syke blir helbredet, og de lamme går. Hei, Leif. Johnny, du er i dag fullstendig, du har overtatt som leder på bønnesenteret Nordic Mission Center i Levanger. Gratulerer. Ja, takk for det. Det er en flott plass å være leder på det. Så, men det er klart, det er jo Håkon Fagervik som startet både Nordic Mission for over 20 år siden, og bønnesenteret her har vi holdt på med i 12 år cirka da. Så det er en del av Nordic Mission det her. Ja, men det er flott å jobbe her da, det må jeg si. Jeg har jo vært en del av det i snart 15 år, så jeg er ikke ny på plassen. Nei. De gangene jeg har vært innom her, så har du vært aktiv her i både bønn og i det som foregår her. Ja, det er jo sånn når du er med å starte, for jeg var jo med å starte også det her bønnesenteret da, så, og da i begynnelsen så må man jo gjøre alt. Så etter hvert så begynner jo flere folk å komme til, heldigvis, og da ser vi at det er mange som er i sving. Hva er det egentlig som foregår her? På stedet her så er det jo bønnen som på en måte driver bønn og lovprisning, som er bunnet, hva skal jeg si, det som er grunnen i alt det vi gjør her. Så det foregår det jevnlig, sånn cirka 3 ganger hver dag har vi bønnesamlinger med lovprisning, og så er det bønn for bønnebehov som kommer inn også hele tiden da. Men utifra stedet her så drives det jo mye misjon også. Vi har misjon i mange land, Ukraina, Filippinene, Zambia, vi er med og støtte i Kenya og Israel og Latvia. Ja. Så i tillegg til det så er det jo mye møter rundt omkring i Norge. Håkon Fagervik er jo evangelist, og han reiser jo, håper jeg å si, mer enn noen jeg kjenner. Nå kommer han rett opp ifra Tverreldalen og Alta og Kommagfjord, hvis noen vet hvor det er. Så han har vært overalt nå i pinsen og forkynt. Så, og sammen med han så er det mange folk som reiser og forkynner evangeliet rundt om i landet. Og så er det jo skole her. Vi har nå sett Nordic School of Supernatural Ministry, som vi har holdt på med i 5 år også. Som en som heter Andreas Fjellvang var med og startet det. Så han er leder for den skolen. Jeg skjønner det er mye, men til og med du får rive deg litt løs og er ute og reise litt. Ja da, rundt og reise en god del er også med forskjellige bibelskoler og har møter og ansvar for mye av misjonssatsingen vår også. Så det blir mye reising også i løpet av et år, ja. Det gjør det. Du, helt mot slutten, du har jo en sønn som har blitt lagt merke til, som Erland, som
var midt i det stormfulle hav, holdt jeg på å si, nede i Filippinene. Fortell litt om det da. Ja, det var veldig spesielt. Vi satt jo på og snakket sammen på Skype, eller FaceTime, så det heter. Den kvelden, ettermiddagen, og hadde kontakt med han utover kvelden, og plutselig så ble all kontakt borte når tyfonen slo inn. Og jeg tenkte på forhånd at, ja vel, sånn er det jo. Vi visste jo det at kontakten kom til å bli brutt, men det er rart hva som skjer. Da kjente vi at vi prøvde på alle måter å få kontakt med han i ett døgn, og prøvde å ringe alle telefoner, alle vi kjenner der nede, ingen kontakt. Og ropte til Gud og ba til Gud at han måtte bli berget. Så fikk jeg meldinger da etter to døgn nesten at hele byen var oversvømt. Det var snakk om 5 meter høy vannstand som kom inn, og da tenkte jeg at det, kanskje jeg må forberede meg på begravelse. Det var ikke lang tid etterpå, så begynte han å skrive på Facebook-profilen sin. Og jeg tenkte nesten, er det noen som har hacket seg inn? Og ikke sant? Men da sier han, jeg lever, vi lever. Og da var det jubel i stua. Vi danset og hoppet. Men du vet, han ville jo ikke, det var jo farlig å være der i byen, så han ville jo ikke, han ville ikke forlate han, for alle de 72 som han har ansvar for var ute. Så da hev vi rundt og skattet billetter og dro ned med en gang. Og var med og hjalp til sammen med mange andre og få dem ut. Så etter en uke så var alle 72 ute av taklobben, og han også kom ut. Så han var kaptenen på skuta som nekta å forlate før alle var berget. Så for meg er det, og for oss er det et fantastisk mirakel at Gud har berget han. Det var jo Gud som kalte han til å dra ned, og han var jo med meg ned første gang han dro ned til Filippinene. Så å se dette, at Gud har lagt det på hjertet hans, og jobbe blant de utslåtte, blant de som ikke har noen, blant gatebarna, er helt fantastisk for oss, det må jeg si. Og i dette, han er hjemme nå forresten, så vi har vært sammen hele helga, hele familien. Det er fantastisk å være sammen. Det er liksom så du får livet i gave på nytt igjen. Så jeg er så takknemlig, vet du, at det er helt utrolig. Ja. Mer enn 24 timer har jula rullet mot sør. Veien er ingen fiende, den er min gode venn. Med soloppgangens glimmer og dens herlig glans, gleder jeg meg over livet, jeg takker Gud for han fanns. Ja, det var fra Levanger, Sten. Det var det. Opplevde du at det var en spesiell atmosfære av bønn og lovsang? Det? Ja, det gjorde jeg. Og vi overnatta jo der. Og på morgenen, tidlig på morgenen, så er det alltid oppe med bønnemøte. Og da kommer det så mye folk, og da er det en sånn en salvelse i det møtet, som ikke opplever så mange andre steder. I morgen da, hvor går turen i morgen? Da dro vi videre derfra til Evangeliehuset i Tynset. Så flott, det gleder jeg meg til å se ifra. Ja. Og jeg må minne om der hjemme, nummeret du kan ringe på dag ditt, det er 3221-1300. Eller så sender du sms, det kan du sende hele tiden til 2030. Kodord Visjon. Men jeg må si det at du som er med og gir, og du som er en partner, du skal vite at du er med på noe stort, og du skal vite at du er med på noe som gir frukter. Og det kan du fortelle noe om, Sten. Det kan jeg gjøre. Og denne gangen så skal vi se på et innslag. Det var en mann fra Skien faktisk, som ikke er redd for å fortelle om Jesus, hva Jesus har gjort, og at Jesus er med ham i både oppturer og nedturer, og han har hatt en del av dem. Men han er en trivelig kar, og et kunnskapsord av Jan Hanvold, det var det som gjorde susen hos denne mannen, så følg med på dette. Det som ligger meg på hjertet i dag, det er liksom, kan si, Herren å få ut budskapet. Jeg holder på med en sånn svær vogn her ute nå, etter jeg skal ha til evangelisering. Kanskje opp i Seljord nå til høsten, på Dyrskuen.
Så blir det litt sånn rundt, og kanskje noen ungdommer kan låne litt og ut og synge og spille litt. For ikke når folk kommer på møte, så får vi ta møte ute, de har jeg finnet ut. Enten så er mennesket på vei til himmelen, eller så er det på fortapelsen. Og Gud åpenbarte fortapelsen for meg en gang, gjorde det så levende, så jeg bare gråt. Så etter da har Gud lagt det på hjertet mitt, kan si, nå evangeliserer du da. Så jeg bruker mye av pengene mine og støtter de som går ut, særlig til de unådde da. Og så alle de kristelige TV-kanalene støtter jeg, Visjon Norge og... Noe av det beste jeg egentlig ser på, det er når Jan har programmer, og når han begynner å undervise litt rett fra blodpumpa si og greier altså. Det radikale, den uforfalska melk, som det heter. Det synes jeg er herlig. Jeg elsker å høre på Jan altså. Rett frem altså. Halleluja. Han er sånn svart-hvitt, vet du, og det er jeg også. Det er ikke noe gråson i Guds rike. Neida. Det var spesielt en gang. Nå bruker jeg ikke, jeg har kramper. Det kan jo være at hvis det har stått veldig, veldig lenge i bøyd, kan si så overanstrengt deg, kanskje musklerne, for det var i beite her, vet du. Jeg fikk sånne kramper bak i låret, det var helt forferdelig. Jeg lå jo spent ut, vet du. Jeg var ikke før ferdig med hele beinet, så fløy det over i andre, det var helt grusomt. Jeg hadde nesten ikke pustet, vet du, og kreftet igjen, for det tar forferdelig på, vet du, de krampene for å strekke ut. Men da var Jan Hanvold på TV, og så kom han med et sånt kunnskapsord. Jeg har ikke sendt inn noen bønnebegjær, men han sa krampe. At Gud er liksom lega for det da. Og da slapp det der svineri altså. Det som ligger mest på hjertet mitt, det er at det er en ufrelste da, for å høre evangeliet. For det er vittne for mennesker, så ser jeg det er veldig mange som sitter og ser på de kristelige programmene. Og det er en tid til å sove, vet du. Det er en tid til å høste, vet du. Så mange av de, vet du, blir frelst. Vi kommer til å få en svær høst her i Norge, jeg vet det. Jeg bare vet det. Det er ikke bare når jeg håper og sånn og tror, men det vet jeg. Vi kommer til å få en svær innløsning. Derfor har jeg holdt på jant og trøtt helt fra 1982 til nå med evangelisere med traktater og bøker og greier bilen. Jeg har jo plakater på bilen og velg rett og velg i tide, velg Jesus. Og. En annen jeg kjørte med har jo tenkt at i himmelen da behøver du Jesus. Og. Noen blir sinnet og noen blir glade. Ja, han var engasjert og brennende for Jesus. Og sitter du der hjemme og brenner med noe inni deg som du har lyst til å formidle, som du har lyst til å dele på disse episodene, om det er frelse du har opplevd gjennom Visjon Norge, om det er helbredelse, så ikke nøl med å ta kontakt. Nei. Send oss et brev eller en mail. Ja, og da kan du bare sende, hvis du sender brevet, så kan du, eller du må sende mail, sånn er det nå, ja. For det er litt problem med posten nå på sommeren, vet du. Men send oss en mail til vitnesbyrde@visjonnorge.com eller .com. Så nå har tiden da endelig kommet til dagens andre gjest. Ja, vår andre gjest er en dame som også har fulgt kallet i livet sitt. Og hun underviser mennesker i hvordan bli satt fri, hvordan bli helbredet, og hvordan du kan gjøre dette selv, og hvordan du kan hjelpe andre. Og hun har også skrevet en rekke håndbøker om disse temaene. Så velkommen skal du være, Maria Evensen. Takk skal du ha. Du er et kjent fjes her på Visjon Norge. Jeg har vært noen ganger nå. Du ja, har det. Ja. Vi blir glad for å se deg hver eneste gang. Ja, men det lyder så, Sten. Ja, men jeg hører på de temaene som Mona nevner der. Og sånt. Hvor lenge har du jobbet med og studert det? Jeg har begynt så smått i 1985. Da begynte jeg å lure på dette, fordi at min mor var jo paranoia schizofren. Mm. Og det var jo da ingen av forstanderen der som gikk på Maranata. Når jeg spurte han om min mor sa jo selv det,
at hun var ikke syk, slik som psykiaterne ville ha det til. Og hun sa det at jeg er plaget av åndsmakter. Jeg er ikke syk, sa hun. Og jeg ville befri henne, men min mor sa du får ikke lov. For dette er så sterke krefter. Min mor var veldig plaget. Dette er så sterke plager, sånn at jeg vil ikke ha det inn på dette her. Sånn. Så jeg henvendte meg til forstanderen, så sier jeg, kan ikke du være med meg ut da? Så kan vi befri min mor. Og dette tror jeg må ha vært i 86 eller 85, jeg skal ikke si det helt. Så lenge siden. Ja. Men da sa han forstanderen at, nei, dette området går vi ikke inn på, sa han. Det beveger vi oss ikke inn på. Ja, men så sier jeg, ja, men det står jo i Bibelen, ja. Sier jeg. Det står jo i Bibelen, sier jeg, i misjonsbefalingen, sant? Og der står det jo det at disse tegn skal følge dem som tror. Ja. I mitt navn skal de drive ut i onde ånder. Det sa Jesus, ja. Ikke sant? Ja. Og da tenker jeg så at mange skryter av misjonsbefalingen, ikke sant? Men de tar kun med dette punktet her, at du skal gå ut og forkynne til hele verden, ikke sant? Og så glemmer de det første punktet. I mitt navn skal dere drive ut i onde ånder. For Jesus snakket jo mye om dæmoner, og han satt fri mennesker. Ja. Opplever du fortsatt at det er litt tabu å snakke om det? Ja, jeg tror det at folk, ja, nemlig sånn som kreft var for en del år tilbake, sant? Dette snakker vi ikke om, ikke sant? Og så er det det faktum at, sånn som jeg har sagt en gang før også, at pastorene i landet, sant? De er så redde for å invitere meg, fordi at de er så redde at de skal miste medlemmer. Og som er redd for dette her, sant? Det er litt sånn, men medlemmene, sant, som jeg sa til deg, Mona, også, sant? Medlemmene, de ringer meg bak ryggen på pastoren, sant? Og vil ha et seminar hjemme hos noen eller noen. Så jeg har hatt masse seminarer hjemme hos folk. Men jeg ble frelst i Maranata. Mm. Og der snakket de om, jeg husker det var en som hadde en kreftsvulst, og da ba hele menigheten om at den kreft dæmonen skulle forlate vedkommende. Ja. Og det skjedde. Det skjer. Ja. Ja. Og det som skjedde, det var på Rikshospitalet, for legene visste jo, den svulsen som hadde vært, den tørka ut. Ja. Og de fikk den ut som bare tørt skinn. Ja. Det var ingenting. Ja, så bra. Ja. Og der snakket menigheten om kreftdæmoner. Ja, men det var veldig bra, men det gjorde ikke de i Bergen. Nei. Men du har også skrevet mange håndbøker, og en av dem er Åndeverden. Ja. Du må fortelle oss litt da, hva skjer? Hva skjer i åndeverdenen? Hvordan kan vi få oppleve å bli trakassert alt det på siden av åndsmakter og dæmoner? Hvordan åpner vi opp, og hva skjer egentlig? Altså, i første hand så er det jo alltid synd som åpner opp for åndskrefter. Det behøver ikke vi si noe mer om. Synd åpner alltid opp for åndskrefter. I tillegg så er det jo da, du har jo også dette med ganning og forbannelser, og folk kaster ond på deg. Og så står det et skriftsted at en uforskyldt forbannelse rammer ikke. Og her har kristenheten gått feil. For de har tolket dette verset der hen med ordet uforskyldt forbannelse, at hvis du er kristen. Ja. Ikke sant? Det har de tolket det. Sånn at de går ut og sier det, at jeg er kristen, jeg kan ikke bli forbannet. Men det som er saken, det er det at i de tilfellene der, da snakker vi gjerne ofte om generasjonsforbannelser. Og du vet det, generasjonsforbannelser er ikke din skyld. Det er noe forfedrene våre har gjort. Ja. Men så forløses det. Det kan forløses på livet ditt hvis ikke du er opps. På forskjellige måter. Gjerne ved at du en dag har en glipp i rustningen din. Mm. Vet du da, det skal så lite til før Satan er inne. Og du vet det står i høysangen om de små revene. Mm. Ikke sant? De kommer inn der og skal ødelegge vingården din. Altså dagen din. Mm. Sant? Så kommer alle disse små dæmonene, som ikke er så, egentlig så farlige, men de gjør slik at du blir irritert i bilkøen, du reagerer i kjøttet over ting som hender deg, ikke sant? Og slike ting. Og alt dette her, det åpner vi opp for. Hvis det ligger en generasjonsforbannelse, så skal det bare litt til før døren er åpen for at den forbannelsen kan ramme deg. Og som oftest når det gjelder generasjonsforbannelser, så er det familieånder, eller vi kaller det svakhetsånder. Men sånn som hvis man opplever det da, at man har en generasjonsforbannelse, da må det jo finnes en utvei med Jesu blod og Jesu kors. Hvordan setter man den da fordi fri? At når det er slik at vi snakker om en generasjonsforbannelse, så har Jesus gjort det slik. Gud har gjort det slik. At siden det ikke er vår skyld, så kan vi også bryte dette. Mm. Ja. Hvordan bryter vi det? Ja, og det må jeg si. Jeg vet ikke om jeg har sagt dette tidligere. Men all befrielse skjer verbalt. Hvis noen sier de skal slå en sinneånd ut av deg,
Nei, det skal ikke du være med på. Nei. Hvis prest eller klokker eller diakon eller hva det måtte være sier at du har en seksdemon og du må ligge med han, så er det ikke riktig. Det er han som har en seksdemon. Så han må bli befridd. Men all befrielse skjer verbalt. Ja. Og da har det, for å si det veldig kort, vi har jo ikke så lang tid her nå, så er det omvendelse hver dag og innrømme ting. Og si til Jesus, dette har jeg sagt, gjort og tenkt, tilgi meg. Altså, du gjør opp alt, men en ting å si disse tingene, sånn, hjertet må være med, og det må være en sann omvendelse i ditt indre. Du må virkelig angre, for det er det noe Gud ser til, Sten, så er det et angrende hjerte. Ikke det det? Ja, nå skal du høre her. Du skjønner, vi har en mesterkokk på huset her. Ja! Og i dag skulle han vært ute og grillet, men han har ikke grillet. Han har lagd noe nydelig, så nå blir du servert her? Åh, så deilig. Ja, se her. Åh, nei, åh, nei, åh, nei, åh, nei. Nei, men dette var da storslått. Det må jo stille godt med gjestene. Ja, ikke sant? Og så deilig da. Hva er din favoritt av mat om sommeren, Maria? Ja, men dette ser jo ganske sånn. Ja, det er sånn lett sommermat. Og som den potetsalaten, den er spesielt god. Ja, den må du prøve. Ja. Skal vi snakke med mat i munnen? Nei, vi skal ikke det. Og vi har løst det på en veldig genial måte. For nå går Arne bort og tar gitaren sin, og skal han synge en sang for oss. Så kan jeg smake litt. Så kan du smake litt. Ja, men det er så deilig da. Så vi har tenkt nøye på det, skjønner du? Å ja, men her er alt planlagt så vakkert. Nei, men dette var jo kjekt. Vær så god, Arne. Jeg er altså med Maria Evensen, og snakker om litt temaer som kanskje ikke alle liker å snakke om, eller ønsker det, men det er veldig interessante temaer. Og det står jo det at mangel på kunnskap fører folk til grunne, og vi trenger litt kunnskap om disse temaene, selv om det ikke høres like hyggelig ut alltid. Og Maria, du fortalte at vi kan virkelig bli satt fri fra generasjonsforbannelse, vi kan bli satt fri fra åndsmakter, verbalt. Fortsett litt der du sa. Ja, vi var inne på dette med familieånder, med generasjonsforbannelser. Og det er merkelig, fordi at Gud har gitt oss tillatelse til å bryte disse generasjonsforbannelser. Men det eneste du behøver å gjøre, det er et ord i 3. Mosebok, en eller annen plass. Jeg har det i bøkene, jeg husker ikke det nå. Der det står akkurat det at der de da bekjenner forfedrene synder. Og når du gjør det, det er det eneste du behøver å gjøre med den biten, for å komme inn på det at du skal befri deg selv fra sakesåndene. Da. Og da er det bare egentlig på det området bare til å være enig med det skriftstedet, og si det at, ok, jeg ser at mine forfedre har syndet, og jeg ber om tilgivelse for det. Sant? Og så si til Gud det at, jeg ser at dette var synd. Mm. Jeg vet også i Nytestamentet så står det i Galaterne 3:13 at Jesus har brutt lovens forbannelse, så hvis man sier det og virkelig tror det, så kan det jo også bli brutt. Ja, men vi har jo snakket om forskjellige forbannelser. Vi snakker jo om de selvforskyldte forbannelsene, sånn som for eksempel å unnlate å gi tienden, at du hele tiden taler negativt om deg selv, sånn? Og at du gjør ting som du påfører deg. Veldig mange sier, jeg får alltid influensa. Disse menneskene får det alltid. Og så er det der som sier, åh, jeg blir gal av deg. Ja, hvis du fortsetter med den proklamasjonen, så driver du og forbanner deg selv. Og resultatet kan bli at du får psykiske problemer. Og det samme med, så har du da forbannelser fra andre mennesker som forbanner deg verbalt, ikke sant? Altså de taler negativt om deg, slik at det forløses en åndelig kraft over deg som kan komme med forskjellige ting. Men da er det også dette her faktum at vi må hele tiden ha det i tanke, er det alt 100% rent i mitt liv? Det klarer vi aldri. Men alt det den hellige ånd viser deg, må du omvende deg fra. Så du må ransake deg selv innimellom? Jeg synes det at dette skriftstedet, så det står at ta enhver tanke til fange under lydighet til Kristus. Ikke sant? Det betyr ikke det at du skal begynne å lytte etter stemmer i hodet og slike ting, for alle gjør ikke det. Men at du ransaker tankene dine, sant? Og så vet du, hvor kommer denne tanken fra? Den er ikke fra meg, da forkaster jeg den fra den, heller ikke fra Gud, sant? Det ligger jo noe også der det står at vi skal hver dag ta opp vårt kors. Så det ligger noe der, for vi vet at vi har ting som vi går og bærer på. Ja da, det er så lett. Ja. Sånn som er utilgivelse, hvor farlig er det? Hva skjer? Ja, en av de sterkeste tingene for å beholde disse dæmonene, det må du bare leve med utilgivelse på livet ditt. Ja. Da inviterer du det inn. Ja, det er helt sikkert. Fordi at, vet du hva, kan jeg få lov å si litt om det. Hvis du ser på
Det er veldig interessant, altså, tok ikke jeg Bibelen med inn, men der står at om den ja, om han som hadde fått millioner tilgitt, og så går han ut og så sender han sin kompis i fengsel for et par hundre kroner han skyldte han. Og så har han da vært inne hos dommeren. Kameratene hans står og ser på han, at hans herre nettopp har ettergitt han millioner av kroner. Sånn. Og så er han så stygg at han går ut og så treffer han kompisen, så skylder han bare litt. Grann, og så har han hjerte til å tilgi. Men hva er det som står i de versene under der da? Jo, da står det at dersom du ikke tilgir, så skal alt dette her skje med deg. Det vil si at hvis du har fått en mengde med synder tilgitt, og du da går ut i verden, ut til din familie, hvem det måtte være, og ikke tilgir, så vil Gud på dommens dag bringe hele synderegisteret ditt tilbake. For det er det Jesus sier i de to versene der. Da kom jo han inn igjen, og så måtte han betale all skyld sin allikevel. Fordi han kunne ettergi og tilgi sin bror, så han bare skyldte et par hundre kroner, mens han selv nettopp hadde fått ettergitt millioner. Ikke sant? Og jeg tenker på det at for et hardt hjerte, ikke sant? Og det var jo det også hans herre synes. Kunne ikke du også, når jeg hadde vært så barmhjertig mot deg, hvorfor fant ikke du i ditt hjerte å kunne tilgi din bror? Og det som er så rart her, vet du hva det er? Det er det at i alle andre oversettelser så står det, for eksempel i alle engelske oversettelser, står det forgive på begge plassene. Der står, du skal tilgi, ok, forgive, men også når det gjelder å ettergi penger, så står det forgive. Ikke sant? Men på norsk bruker vi to ord, og det er veldig rart. Ja. Men sånn som folk som sliter med tungsindighet og motløshet. Hvis du ser på det heftet der som jeg har skrevet om tungsindighet, så tror jeg det står bak på vaskeseddel, de følgesvennene, så, den lyseblå der. Vi ser den øverste. Se om ikke der står... Få se på vaskeseddel der litt. Hvis du ser der det står tungsindighet her. Der, ja. Sant? Så står det alle følgesvennene, som alle de små, ja. Tungsind, i dette tilfellet tungsindighet er en lederånd. Mm. Og her er navnet på alle de følgesvennene som tungsindighetsånden er sjef over, for å si det sånn. Så ta alltid og driv ut sjefen først, for da løser de mindre seg mye fortere. Ja, ja, ja. Ja. Mm. Og hvordan driver man det ut? Er det bare til å tale? Skal jeg lese det? Det er jo så alvorlig. Mm. Disse er de ånder som sorterer under tungsindighet, dyster, tristhet, forkastelse, fortvilelse, sorg, tretthet, skyldfølelse, selvmedlidenhet, ensomhetsfølelse, depresjon, bipolar lidelse, selvmord og søvnløshet. Det er mange bønnebjær som tar for seg nettopp dette her. Og hvilket råd har du til mennesker som sliter med det her? Først vil jeg bare si en ting. Og det er ordet følelse. Det er det som skaper veldig mye psykiske lidelser. Selvopptatthet og følelse. Altså, og du ser alle steder hvor, når vi studerer og sånn, sånn, så er de opptatt av følelsene. Innen psykiatrien, alt. Hva følte du da? Ja, men hva følte du? Ja, og så sa den. Ja, men hva følte du da? Liksom, altså, hele vårt samfunn nå er bygget opp dette her, rundt dette, hva vi føler. Men jeg personlig er ikke så veldig opptatt av akkurat den biten der. Fordi at Bibelen, ikke ett eneste sted i Bibelen, står ordet følelse. Er du klar med det? Det er ikke nevnt en eneste gang. Jeg har ransaket hele Bibelen. Ordet følelse står ikke i Bibelen. Ikke en eneste gang. Riktig nok er det en ny oversettelse som har byttet ut et uttrykk med ordet følelse, men det er feil. Fordi at grunnteksten bruker ikke ordet følelse. Ja. Og så til det, hva var det du spurte om? Hvordan vi gjør dette? Hva har du å si til mennesker som sliter med nettopp depresjon, ja. Alle disse... temaene her. Ja, det som du må gjøre da. Først må du omvende deg, og så må du mene det. Og så må du... jeg har jo laget noen lister da, ikke fordi at lister er noe sånn som befrier deg, men det er en hjelp til deg under selve befrielsen for å få identifisert de sterke festene som har kommet på livet ditt. Og det du gjør da, det er det at du bare rett og slett krysser av på det som du vet er en sterk plage i livet ditt. Sånn?
noe som du, ikke det at det små ting som du kan si det at nei, dette gidder jeg ikke bry meg om. Det er ikke det. Det her er vi snakker om fester som du ikke får kontroll over. Du har gjerne gått årevis til forbønn, og ingenting har skjedd. Sånn. Da er det først og fremst å omvinne seg, tilgi alle, løse alle fra din fordømmelse, forakt og utilgivelse. Ikke sant? Mm. Det er det første. Og så begynner du da systematisk, kapper deg løs ifra alle forbannelser, generasjonsforbannelser, selvforskyldte forbannelser, forbannelser fra andre. Og en ting som er veldig viktig, det er to ting. Den første ånden du må drive ut, det er multiånden. Dette er en flerkaraktersånd. Det er en ånd som en skuespillerånd. Så den kan late som han er godt, men han er ikke godt. Så bruk litt tid på den. Deretter så er det en ting til som også et sterkt hinder for selve befrielsen. Det er de ugudelige, sjelelige bindingene. Vi knytter bånd, vi mennesker, oss imellom gjennom hele livet. Noen ganger er disse båndene av gudelig art, sånn som med David og Jonathan som skar en pakt, Berit. Sant? Men noen ganger så er det ugudelige. Og disse ugudelige båndene som vi knytter til hverandre, de må først brytes. Så du har lov i henhold til Bibelen, bryte alle ugudelige sjelelige bånd, og bryte all forbannelse på livet ditt. Gjør opp alt, tilgi alle, løse de fra fordømmelsen din. Fordømmelse er et ord som de fleste ikke vet hva er for noe. Men bruker du bare ord, jeg bare bryter, ja. Taler du ut at du altså, bryter ja. Høyt? Det som er veldig viktig, la oss si det at du er lærer. Ikke sant? Og når du kommer inn i klasserommet, så er det fullt kaos, alle snakker. Og så står der en liten guttegjeng på en 4-5 stykker nede i kroken der, og bla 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 bla. Sant? Så kommer frøken inn, så sier hun, hei, den av dere som lager bråk og snakker der nede, kom frem her. Ingen kommer frem. Nei. Alle ser på hverandre og sier, det var ikke meg. Nei, det var ikke meg. Jo, det var du. Nei, det var ikke meg. Sant? Bla, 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 bla. Men hvis hun kommer inn og så sier hun, hei, Johnny, kom frem her. Så kommer han frem der. Ja. Vet du hvorfor det? Fordi at hun er i autoritet, og fordi at han adlyder sitt navn. Mm. Og på samme måte er det med disse åndskreftene. Ja, ja, ja. Mm. Ikke sant? Men jeg har lyst til å spørre deg om en ting. Du nevnte multiånd. Ja. Ja. Kan du si litt mer om det? Ja, det er en flerkaraktersånd. På engelsk kaller de han multiånd. I ja. Norge så kaller de han at du er mange forskjellige personer. Ja. Sånn at du skifter. Du har sikkert truffet mennesker som... Ja, og går man, plutselig så er han sånn, og så er han sånn, og vet liksom, vi finner ikke karakteren, altså, men her er det en ånd, som er en skuespillerånd. Den vil ha sitt publikum. Ja. Sånn? Disse åndene vil jo alltid vise seg frem, det er jo derfor de herjer. Ja. For de har jo et voldsomt markeringsbehov, sånn. Og denne multiånden, den er sånn, den spiller skuespill gjennom den personen har fått inntatt. For eksempel vanlige skuespillere på teateret. Noen klarer å legge av seg karakteren på jobben, og er seg selv når de kommer hjem. Andre, de har åpnet seg opp for en multiånd, og spiller. De er alltid skuespillere. Ja. Og så mister de kontroll, og så kommer denne flerkaraktersånden inn. Det er en ånd som har flere karakterer, virker gjennom mennesket, og det er veldig farlig, fordi at det viser seg at i de tilfellene der er en multiånd i person, så vil persons egen karakter bli trengt lenger og lenger inn i menneskets person, altså inn i det indre av mennesket, for å si det sånn. Mens disse andre fremmede karakterene, de driver og jager på og jager på, og de er det som ytrer seg hele tiden. Ja. Men du, Maria, vet du ja, hva? Men det, nå, ja, men hør deg, klokka går. Klokka går, og vi skal få høre de som kommer. Du skal på Hallingskarvet. Ja, det skal vi også. Og vi skulle gjerne hørt mye mer, og dere som er hjemme der også, dere som vil høre mer, hør nå på Hallingskarvet, skal hun fortelle om det. Skal være der fra den 14. Ja. Til den 20. Snakk litt om hva du skal snakke om på Hallingskarvet. Ja, da skal jeg ha notisboken med. Bare kjapt. Ja, veldig kjapt. Jeg skal i hvert fall snakke om hvordan du skal beholde helbredelse og befrielse på ett møte. Mm. Et annet møte skal jeg snakke om det som vi var inne på, utilgivelse og tilgivelse. Og så blir det da noen... også dette her, at noe må vi selv gjøre. Mm. Ja. Og så det blir da et kveldsmøte hver eneste kveld. Det er lagt opp slik at du skal ha ferie en uke. Mm. Kan du bade og sole deg og gjøre hva du vil om dagen. Og så kan du komme ned, og så skal vi ha møter om kveld. Jeg må bare si at dit skulle jeg gjerne vært. Det skulle jeg gjerne vært også, men de som ikke kommer dit da, for å si det sånn. Ja. Du har mange, mange bøker om disse temaene. Og jeg må bare si at det går an å bestille de av Maria. Da kontakter du henne på 9706 6311. Altså 9706 6311. Så er det kjempemange interessante bøker. Ja. Og da takker vi deg. Gud velsigne deg i din tjeneste. Det er veldig, veldig bra. Og takk. Vi går videre, og nå skal vi få høre på dagens quiz.
Det er jo så mye den dame har å snakke om, som vi skulle gjerne hørt mye mer. Du, det er veldig interessant, ja, altså. Men jeg tror det er litt sånn, ja, sånn er jeg, at jeg skulle hørt mer, og da liksom, jeg må lese noe, jeg må ha noe. Må studere finne. Selv, det er veldig fint. For det er jo hjelp til selvhjelp. Vi må ikke være redd for åndeverden, den er der allikevel, så vi kan like gjerne få litt kunnskap om det, og virkelig seire over det i stedet. Ja. Men vi har altså dagens quiz, og vi spør, hvor er dette? Der er det, ja. Vi skal ikke røpe for mye om det, men Mona og jeg, vi har vært i det bygget der mange, mange, mange ganger. Så vi får bare si, send inn navn og adresse og svaret til oss på 2030. Ja. Så kan du vinne en premie. Da vinner du en veldig flott premie. Siden det er en litt vanskeligere oppgave i dag, så har vi finnet en flott, flott premie. Det er boka av Mari Felde, Living the Better Covenant. Det er CD-en av Arne Andersen. Og jeg tror kanskje vi skal slenge med et lite hefte fra Maria Evensen også. Ja, så den som vinner i dag, den er kjempeheldig. Det er helt sikkert. Mm. Men i dag så har vi altså hatt quiz, og vi har hatt Levanger har vi vært i. Vi har hatt to spennende gjester på besøk. Og du har fått litt av hvert der hjemme, håper jeg. Og vi har fått bønnebjær og litt gaver. Skal vi ta en oppdatering? Yes, vi har fått noen gaver også, det har vi gjort. Først så hadde vi jo en partner, som vi nevnte i stad, som vi bjella for. Og så har vi fått gaver også fra Sunnfjord med 200, Sørlandet 1700, og Numedal med 3000. Så jeg får si tusen, tusen hjertelig takk. Og det er mange som sier at det er lei at vi maser om penger hele tiden. Ja, det er vi nok. Det er nok tråkig det, men saken er den at vi må. Vi har ikke noe valg. Og Guds rike, det går ikke an å bygge Guds rike uten økonomi. Og vi er ikke drevet og finansiert av stat og myndigheter. Vi er drevet og blir finansiert av Guds folk. Og derfor så er det sånn. Så det er det. Men vi har som sagt en del bønnebjær. Vi skal ta dem først, og så skal vi be en frelsesbønne. Det skal vi gjøre. Da har vi en her fra en mann fra Hoff, som er 92 år, sliter med bena sine, vanskelig for å gå, og vi skal be for han. Og så er det fra Harstad. Det er en som ringer inn av hjerteproblemer og problemer med tarmen, og skal til undersøkelse. Helgeland. En dame, det er en ung jente som har fått hjernerystelse. Smerter i hodet et halvt år etter det var fælt. Ål i Hallingdal har vært på Bali. Barnebarn har åpne sår på låret. Be om full legedom når hun skal til lege. Fra Tennfjord så er det en mann med hjerteproblemer, og det er, som man sier, det er min sønn som har hjerteproblemer. Og så skal du se her. Det er Gåsbakken. Der er det en dame som er 91 år i dag. Og vi skal be om slekta, om styrke og kraft. Men hun er veldig takksom for Visjon Norge og alle ansatte med familie. Så vi får gratulere til deg fra Gåsbakken. Gratulere med dagen fra oss her i Visjon Norge. Vi skal være med og be, stå i sammen. Isdalstø, så er det en dame som ringer inn, og hun er 60 år i dag. Oi. Nei, og nei, så hyggelig. Du vet, vi er jo familie, så vi må feile bursdagsselskap nå. 91 der og 60 her, vi gratulerer. Og vi skal be for familien. Nei, nå gir jeg meg... Mange gratulasjoner i dag. Ja, visst er det det. Det er fra Oslo. Det er en dame som er 81 år i dag, og vi skal be for henne. Hun har vondt, ja, åreknuter, og vi skal be for henne. Vi skal be for sønnen, og at han skal bli frisk av influensaen. Og vi skal be om styrke i bena til mannen. Klarte ikke å stå på bena. Og vi skal be for hele familien. Der var det 81 år. Du verden. Så her har vi fått et langt brev. Det må jeg lese etterpå. Arendal, så er det en dame som har ramlet og slått seg, fått brudd i overarmen, og ligger på sykehuset. Vi skal be for henne. Og så er det fra Brønnøysund, en som har sterke smerter i ryggen, operasjonssår som ikke vil gro. Jeg vil lese kjapt, det er en støttepartner fra Sørlandet. Det er at vi skal be for min søster som har nyresvikt, står det. Hun har gått til dialyse 3 ganger i uka, og det er mye her, vi kan ikke lese hele det brevet, men vi skal ta det med i bønn i Jesu navn. Amen.
Himmelske Far, jeg bare takker deg, Herre, for at du er vår skaper, og du er vår far, og du elsker vår så høyt, Herre, at du sendte din eneste sønn, Herre, til å betale for all vår sykdom og all vår synd tok han på seg. Så jeg bare takker deg, Herre, for det, Herre, og du ser et hvert bønneemne her, en hver person som sliter med sykdom og med andre ting, Herre. Jeg bare ber om at du bare nå skal sette dem fri, fordi du allerede har gjort det på korset. Så jeg bare takker deg for legedom, et hver menneske her som har sendt inn disse bønnebegjærene, skal du bare røre nå i denne stunden, Herre. Takk at de skal få lov til å være fri og helbreda og leve for deg, Jesus. I Jesu navn. Amen. Amen. Tida går fort i godt selskap, Mona. Det gjør det. Men vi skulle prøve å rekke en frelsesbønn, og det må vi prøve. Da skal jeg be en frelsesbønn, og så ber Mona etter meg, og da kan du som sitter hjemme der, som ikke har bedt frelsesbønn, som ikke har tatt imot Jesus, du kan be sammen med Mona. Når vi er ferdige, så kan du ringe inn, eller send oss en SMS selvfølgelig, send oss en SMS med navn og adressa di, så skal vi ta kontakt med deg, vi skal sende deg en frelsespakke, og vi skal forsøke å hjelpe deg videre i ditt nye liv. Takk, kjære Jesus. Takk, kjære Jesus. At jeg kan komme til deg i denne kveldstund. At jeg kan komme til deg i denne kveldstund. Og be deg om å tilgi meg alle mine synder. Og be deg om å tilgi meg alle mine synder. Takk, Jesus, at du ga ditt liv for meg. Takk, Jesus, at du ga ditt liv for meg. Og jeg ber deg nå, Herre, om du kan flytte inn i mitt hjerte. Jeg ber om at du kan flytte inn i mitt hjerte. Og at du kan frelse meg. Og at du kan frelse meg. Og jeg takker Jesus for at jeg nå kan bli ditt barn. Takk at jeg nå kan bli ditt barn. Amen. Amen. Ja, husk på det. Be en frelsesbønn. Det er enkelt, men du må også si det til noen. Det er så viktig. Da, Mona, da er vi ferdige. Og vi er ferdige nå. Nå kommer en kort reklampause. Og etter reklampause så har vi et program med Unni Frestad som heter Veien hjem. Og i dag så skal vi se på del 2. Klokken 22.30, altså 22:30, så kan du møte David og Josef Østby. Det er også del 2. Og i morgen? I morgen har vi nye spennende gjester her i sommerstudio. Vi får møte Birgitte Kyllingstad og Turi Valås. Og de skal spille sammen Kyllingstad her på fiolin og Turi Valås på piano. Og de har truffet hverandre i et symfoniorkester, og lovsang er veldig spesielt for dem. Også Henning Gustafsen. Så har vi en herlig kar, Henning Gustafsen, som kommer hit til oss. Han er musikkleder i Evangeliesenteret, og han skal nå gå inn i en pastortjeneste på Sunndalsøra, så det blir kjempegrei å møte Henning i morgen. Ha det bra, vi ses. Ha det bra. Sweetest that ever was heard. Tell of the cross where they nailed him, writhing in anguish and pain. Tell stay, let me win.
to tell the story. 'Twill be my theme in glory to tell the old, old story of Jesus and his love. Will you sing that chorus again for me? That's so beautiful. Tell me the story, sorry, of Jesus.